I et sunt og variert kosthold passer magre meieriprodukter fint inn. En huskeregel kan være å spise 3 porsjoner hver dag. En porsjon kan for eksempel være 1 glass melk, 1 liter beger yoghurt eller 2 skiver ost. Dette gir deg et godt bidrag av viktige næringsstoffer som kroppen din trenger, for eksempel kalsium, jod, proteiner, vitamin B12, riboflavin og fosfor. Faktisk så kommer 70% av kalsium i kostholdet vårt fra melk og meieriprodukter.